Ullensaker har opplevd befolkningsvekst i mange år. Vi har derfor behov for å bygge nye skoler, helsebygg, boliger, veier og infrastruktur. Digitalisering endrer måten vi planlegger, bygger, drifter, vedlikeholder bygg og infrastruktur på. Her er det mulig å teste, simulere og analysere før oppstart av bygging. Dette reduserer risikoen i alle faser og skal øke kvaliteten på prosjektet og bidra til enda mer fornøyde brukere. Med samhandling mellom alle aktørene unngår vi misforståelser og gjør det riktig første gang ved at det tydelig kommuniseres behov, utfordringer og løsning med visuelle verktøy. Å løse problemene i fellesskap er ikke bare raskere, men gir oss bedre løsninger, noe som igjen gir våre innbyggere mer for pengene.